Det å få vite at vi skulle bli fosterforeldre, det var jo ja, virkelig noe stort nå. Vi gikk og ventet og var veldig spente, og i mellomtiden så var det jo en del avtaler som skulle inngås, og vi kjenner jo sånn i ettertid at den avtalen, den tittet vi ikke så veldig nøye igjennom. Vi stolte på at barnevernet kom til å sørge for at alt var klappet og klart og i orden sånn som det burde være. Vi hadde veldig lite fokus på hva barnevernet skulle bidra med, og hva fosterhjemsavtalen skulle inneholde, og ja, det var glede og forventning og kjærlighet. Jeg følte heller ikke man kunne diskutere den. Det her var en ferdig kontrakt du skrev under på, og jeg skjønte jo ikke at man kunne sette krav. Jeg trodde at barnevernet var mer på mitt parti, at de ville meg opp og fram i det her, og skulle lykkes, at ikke kampen om videre frikjøp og sånn skulle ta så stor del av tida vår. Så det var vært en tøff prosess, egentlig. Ja, det er jo sånn at barnevernstjenesten, de får ikke nødvendigvis de spørsmålene som vi rådgjører for, bestandig. Så er det sikkert de tenker på dem. Ja, hallo? Det er fra barnevernstjenesten. Ja, hei. Ja, takk for sist. Ja, det var hyggelig. Ja, vi tar gjerne imot jenta, vi. Ja. Jeg kom og signere avtalen. Gjerne møter dem, men jeg synes ikke vi skal skrive under der og da. Vi må sette inn noe ordentlig og vurdere hva innholdet faktisk er. Kan du vente litt? Kanskje vi kan spørre Fosterhjemsforeningen om råd? De har jo en rådgivningstjeneste og en infoside på nett. Jo, det. Det synes vi skal. Ja. Kan jeg komme tilbake til dem? Ja, tid og sted. Fosterforeldre, de gjør jo en fantastisk jobb for Norges mest sårbare barn. Nå er det allikevel sånn at fosterforeldre, de har ikke rettigheter til å klage på manglende tiltak for barnet, eller hvis det er dårlig kvalitet i beslutninger. Derfor er det veldig viktig ved inngåelse av avtalen med barnevernstjenesten, at de liksom tar høyde for det, at alt må være på plass, også det økonomiske, sånn at familien ikke kommer i et økonomisk uføre for å ta på seg landets mest viktige omsorgsoppgave. Det er klart at det å ha en god fosterhjemsavtale, det er særdeles viktig, sånn at alle interessene til både fosterbarnet og fosterfamilien blir ivaretatt. Ja, det er jeg enig i. Vi ønsker jo at fosterforeldrene skal ha en avtale som gir de trygghet, som er grei, enkel å forholde seg til. Men så tror jeg vi kan for lite om familien og hva det innebærer for de kontraktene som vi inngår. Man klarer liksom ikke å se de fallgruvene som kan komme fremover, og de som er knyttet til akkurat dette fosterhjemmet sin situasjon. Det er vanskelig. Og så er det jo sånn at kontaktpersoner generelt jobber lite med kontrakter. Det kan føre til at ting glipper litt for oss. Det blir litt unødvendige problemer, litt sånn skurr i samarbeidet. Og det er veldig dumt da. Kontrakten mellom barnevernstjenesten og fosterhjemmet beskriver fosterforeldrenes rettigheter og plikter, og barnevernstjenestens rettigheter og plikter. Den handler både om hva oppdraget går ut på, økonomi, informasjon og oppfølging. Fosterhjemsavtalen er en standardavtale, men den må tilpasses til det enkelte fosterhjem. Den har gjerne tilleggsavtaler i forhold til for eksempel frikjøp og sånne ting. Men i tillegg til fosterhjemsavtalen så følger jo en plan for barnets omsorgssituasjon, altså omsorgsplan. Det følger også en samværsavtale i de aller fleste saker, og en egen avtale om forsterkning, altså fosterhjemsgodtgjøringer, gjerne forsterkninger.
I tillegg så er det et viktig vedlegg om fosterforeldres arbeidsrettslige stilling og deres sosiale rettigheter. Det er veldig nyttig at en har satt seg nøye inn i. Ja, hallo? Er det rådgiver hos Norsk Fosterhjemsforening her, ja? Hei, jeg skal bli fosterforeldre med. Gratulerer. Takk for den. Jeg har noen spørsmål rundt den fosterhjemsavtalen. Ja. Det er bare å fyre løs, det. Ja, er det nødvendig å vurdere absolutt alt, eller er det ikke en standardavtale som bare er å signere? Ja, sånn er det. Nei, det er riktig at det er standardavtale, men det er mye tillegg på den standardavtalen. Mye man må ta hensyn til. Det er viktig at dere tenker gjennom hva dere som fosterforeldre kommer til å trenge. Økonomisk og i forhold til avlastning og andre ting. Barnevernet har gjerne bedre forutsetninger enn dere i forhold til å tenke ut hva barnet trenger da. Dere bør se blant annet på deres egen økonomi og hvordan den kommer til å bli påvirket av forskjellige ulike scenarioer, som for eksempel frikjøp, sykdom og fremtidig arbeidsliv. Ja, men altså, hvis vi er for kravstore, eller er det fare for at de dropper oss som fosterforeldre kanskje da, eller? Nei, men det gjør de ikke. Barnevernstjenesten trenger fosterforeldre, og det er viktig at man som fosterforeldre sier frem hva man trenger for å få til oppdraget, og få hverdagen til å gå rundt, rett og slett. Dersom dere kan gi gode begrunnelser for det dere ønsker og ser at dere trenger, så er det stor sannsynlighet for at barnevernstjenesten vil innvilge det, altså. Ok. Ja, ellers så vil de gi en god forklaring på hvorfor de ikke kan imøtekomme ønskene deres. Men hvis det tar tid å få alt på plass, så kan du jo bare ordne det etter hvert, og så kan barnet bare flytte inn til oss? Nei, inngå avtalen før barnet plasseres. Mens du fortsatt har muligheter til å forhandle og påvirke. Ok. Mitt beste råd til fosterforeldre, det er at man alltid går grundig gjennom avtalen før man signerer den. Norsk Fosterhjemsforening har en grei sjekkliste på sine nettsider som man kan gå gjennom før man skriver under avtalen. Bruk den. Noter alt du bør ta opp og kreve i kontraktsmøtet. Det kan være lurt å få med noen punkter fra den lista inn i avtalen. Dere har meg jo bare for pengene! Alma, nei. Nei, fosterforeldre gjør jo ikke dette for å tjene penger. De aller fleste gjør dette fordi at vi ønsker å gjøre en positiv forskjell i barn og unges liv. Man må samtidig være bevisst på økonomi i en tidlig fase når man skal inngå avtalen. Altså man skal jo ikke tjene penger på dette oppdraget, men man skal heller ikke tape økonomisk. Vi har dessverre sett alt for mange eksempler på at våre medlemmer blir satt i et økonomisk uføre. Og sånn kan det ikke være. Å være fosterhjem, det er jo ikke noe man gjør for pengene sin del, så det er jo absolutt en fordel å ha en grei økonomi i bunnen. Jeg tror at i forhold til frikjøp så er det veldig vanskelig å forutse, men det er klart at et fosterbarn kan ha andre utfordringer eller flere utfordringer enn det andre barn har. Så da er det jo greit å ha snakket om det på forhånd, både vi som fosterforeldre, hva vi vil trenge da i en sånn situasjon, og med barnevernstjenesten, sånn at man har rammene litt klar. Jeg måtte ta permisjon fra jobben en periode for å være hjem, fordi barnevernstjenesten mente at vårt fosterbarn trengte å ha en voksen hjemme på dagtid. Og selv om jeg får lønn for det, så mister jeg jo både pensjon og får en dårlig sykepengeordning. Vi i Norsk Fosterhjemsforening, vi mener jo at alle som er frikjøpt, bør få dekke tap av tjenestepensjonen. Det er noe som alle kommuner burde dekke. For det første så vet vi jo ikke hvor lenge vi vil være frikjøpt. Det er avhengig av barnets situasjon. Men hvis det blir langvarig, så kan det være krevende å komme tilbake i arbeid
hvis man ikke selv oppdaterer seg på det faget man er innen. Hvordan frikjøpet gjøres, det varierer veldig fra barnevernstjeneste til barnevernstjeneste, så det er veldig viktig å avklare detaljene rundt det før man inngår avtalen. Her i vår kommune så refunderer ikke barnevernet lønna direkte til meg, men til arbeidsgiveren. Som fosterforeldre så får man et grunnbeløp, altså en grunnstøtte, som tidligere ble kalt arbeidsgodtgjøringa. Det skal alle fosterforeldre ha, uavhengig av om de er i jobb eller er frikjøpt. Det er en godtgjøring for selve fosterhjemsoppdraget, og for at man står på 24/7. Statlige, kunnskapsbaserte anbefalinger, de sier at man skal ha grunnstøtte i tillegg til frikjøp. Så det er veldig viktig når man inngår avtale om frikjøp, at man får dette med inn i avtalen. Man får også utgiftsdekning som skal dekke direkte utgifter til barnet. Og den er regulert etter bestemte satser. Tenk gjennom om det er mye ekstrautgifter du har som fosterforelder. Om du har mye utgifter i forhold til dyre fritidsaktiviteter, eller kjøring til og fra skole, barnehage, til tannlege, man skal ha dekt noe rundt konfirmasjon, eller noen andre typer, kanskje helseutgifter, sånne ting. Det ligger et punkt i fosterhjemsavtalen som heter nødvendige ekstrautgifter. Der er det listet opp, men det er en liste som ikke er uttømmende, og man må etter det punktet søke om hvert enkelt tilfelle. Så det kan være lurt, hvis man har mye av de her ekstrautgiftene, å be om å få en forhøyet utgiftsdekning. Har dere noe skriftlig informasjon om oppfølging og om godtgjøring til fosterforeldre i barnets kommune? Mange kommuner har egne retningslinjer både for oppfølging og avlønning av fosterforeldre. Takk. Samtidig med fosterhjemsavtalen så skal man inngå en avtale om godtgjøringer og eventuelle forsterkningstiltakene. Altså det frikjøpet man eventuelt skal ha, eller om det er andre ting som det er avtalt at man skal ha den første perioden, eller en lengre periode. Det er viktig at man har en tydelig evalueringsdato på denne ekstraavtalen, og på det frikjøpet eller forsterkningstiltakene. Og at avtalen har samme oppsigelsestid som selve fosterhjemsavtalen, altså på 3 måneder. Type forsterkningstiltak som kan være viktig å få med en slik tilleggsavtale, kan være for eksempel avlastning. Mange fosterforeldre tenker ikke på at de trenger avlastning, men for å stå i det på lengre sikt, så kan det være viktig. Man bør forsøke å få til et tekst eller punkt der det stadfestes at man ikke skal tape økonomisk på fosterhjemsoppdraget. Dette generelle punktet kan være veldig viktig dersom man skulle havne opp i noen økonomiske vanskeligheter eller uenigheter med barnevernstjenesten i fremtiden. I Norsk Fosterhjemsforening, rådgivningstjenesten, har for eksempel opplevd at fosterforeldre ringer inn og forteller historier om at de har blitt redusert i frikjøpet etter en oppsigelse av sin opprinnelige dagjobb. Det vil si at de ikke har fått den lønna de ville ha hatt hvis de har vært i jobb. Da bør man vise fram lønnsslippen sin og kreve, altså hvis det skal være et reelt frikjøp, så må det jo være fra den jobben man hadde ville ha gått i. Jeg synes at det er vanskelig å stille krav til sånne, i hvert fall økonomiske krav til saksbehandleren i barnevernet. Dersom man som fosterforeldre skal få på plass trygge rammer og økonomiske forhold, både for barnet og for hele familien, så må man jo også passe på selv. Ja, og så var det her med tap av tjenestepensjon. Da må man tørre
å stille spørsmål og være tydelige på egne behov og meninger i kontraktsmøtet. Ja, men da er det selvsagt viktig at barnevernstjenesten er tydelig på hva fosterforeldre har å forholde seg til økonomisk fremover. Alt som du blir enig med barnevernstjenesten om, bør dokumenteres. Altså, disse punktene vi bestemte her, de vil jeg gjerne ha skriftlig i tillegg til, denne avtalen. Ja, det skal jeg ordne. Det er ofte utskiftning av både kontaktpersoner og ledelse i en barnevernstjeneste, og det er ganske menneskelig å glemme ting også. Fosterhjemsavtalen den regulerer også hvordan informasjon fosterforeldre skal få om barnet. På grunn av personvernet så skal det stå noe om hvilken informasjon man kan gi videre til andre, og hvilken informasjon man ikke kan gi til andre. Foreldrene hennes har hatt rusproblemer siden hun var 3 år. Dette kommer også skolen til å få vite. Ja, ok. Har det vært alvorlig? Er det tingen som, vi bør vite om? Har det skjedd noe, med henne mens foreldrene har vært rusa? Det er klart at det er viktig å vite så mye som mulig om barnets tidligere historie, det være seg medisinsk eller tidligere tiltak eller familierelasjoner og hva det har gjennomgått tidligere, så at man kan gi barnet den hjelpen det trenger og der det trenger det. Er det sånn at jeg kan få et skriftlig referat om disse tingene her, sånn at det egentlig ikke blir noe tvil om dette senere? Ja, det skal jeg ordne. Og så er det sånn at med all kontakt i fremtiden, at jeg også får et skriftlig referat. Absolutt, det skal du få. Jeg vet at den kontrakten skal evalueres etter et år, men det er først om 5 måneder, og jeg må få løst det nå. Dere kan kreve å få gått gjennom avtalen, eller visse punkter i hvert fall. Før det også, men det er bare hvis det er nødvendig. Ok, men da kan vi vel snakke om behovet for ekstratiltak for jenta også, da? Ja da, det kan vi, for så vidt. Men la oss finne en dato. Ja.